Olé, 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 olé. Sæter, sæter. En helt fantastisk fotballkamp i Oslo er over. Vi vinner 4-0. For en kamp. Sæter, for en spiller. Jeg velger å begynne der. Helt fantastisk. Kan noen please finne fram sist gang vi vant en fotballkamp i Eliteserien 4-0? Det kan ikke jeg huske. Jeg husker at vi hadde noen ganske gode kamper i Europa i fjor, men... Åh, 4-0, altså. Åh, det er så deilig. Det er så deilig. Yes! Yes! En helt fantastisk fotballkamp. Vi spiller perfekt fra start til slutt. Jeg tar det så langt som perfekt fra start til slutt. Fra minutt 1 til 90. Vi spiller helt fantastisk. Og jeg vil starte med å si at grunnen for at vi spiller så bra i kampen her, er på grunn av laguttaket. Laguttaket er perfekt. Det er nydelig. De 11 som starta denne kampen her, er de 11 beste fotballspillerne i Rosenborg. Enkelt og greit. Fordi at det laget her er perfekt. Det fungerer akkurat sånn som det skal. Dette er jo sånn han Rekdal har villet spille fotball fra dag én. Men med formasjonene han har spilt, så har det ikke funka helt. Det har ikke funka helt med spillerne han har brukt. Nå har han funnet sitt beste lag. Nå har han funnet de spillerne som passer perfekt til det systemet han vil spille. Og det at vi har endra formasjon òg til tre... Det er vel fortsatt på en måte 3-4-3, men det er to spisser og en nummer ti istedenfor en spiss og to vinger. Og det har gjort underverk å bare bytte der. Og det at du får tre på midtbanen også. Vi har ikke noen vinger der nå. Nå er det tre på midten med en nummer ti foran. Så du får liksom to indreløpere, en nummer ti, du får en defensiv. Så det at vi har endra på formasjon, helt fantastisk. Du ser det hvor mye det har å si at vi spiller den formasjonen. For det er liksom tre stoppere, så har du tre på midten. Altså, når vi angriper, så er vi så godt som i en 3-3-matte. 3-3-5-formasjon, er det vel. 3-3-5, ja, noe sånn. Og så når vi forsvarer oss, så blir det jo en 8-2 nesten. Altså, vi forsvarer oss jo med alle mann, og vi gjør det jo mesterlig. Vi gjør det jo helt fantastisk. Ifra forsvar til angrep i dag var nydelig. Altså, vi drepte dem jo på kontringen. Altså, Vålerenga hadde jo ikke sjans. Så en helt fantastisk fotballkamp. Jeg får ikke sagt det nok. Altså, vi spiller perfekt, vil jeg si. Kanskje ikke noen vil ta det så langt. Men jeg tar det faktisk så langt. Jeg har ikke følt på en sånn her glede etter en Rosenborg-kamp på månedsvis. Kanskje til og med årevis. Så ille har det vært. Men denne kampen her er yes! Altså, det er en sånn yes-følelse etter denne kampen her. Vi er nødt til å prate litt om spillerne. Jeg føler at alle spillerne i dag fortjener en hyllest. Altså, André Hansen, han hadde faktisk noen litt sånn shaky involveringer med føttene, men med hendene så er han jo Norges beste. Det er derfor han er på landslaget og mest sannsynlig skal spille for Norge de fire kommende landskampene nå. Så redningen han har, ei sånn reaksjonsredning i høyre hjørne der, en Vålerenga-spiller liksom header når han bare rett ned sånn. Fantastisk redning. Så André Hansen ser at han fikk en 7,9 rating på Fotmobile. Vil ikke gi det kanskje så høyt, men en sjuer, ja. Absolutt. Men ja. Hadde egentlig ikke så mye å gjøre, men når han hadde noe å gjøre, så var han veldig god. De tre stopperne fungerte veldig bra. Børke vil jeg si fungerer mye bedre på midtstopper enn defensiv. Jeg vil si at han er faktisk litt for treg for å være defensiv midtbanespiller. Altså, han er nødt til å kan flytte på seg mye raskere, og han er ikke helt der, Børke. Kanskje om noen år at han kan ta Skjelbred sin rolle. Men du ser Skjelbred så smart, etablert, har erfaring, kan bevege banen kjapt. Alt det der har ikke Børke helt, men han er stor, han er sterk, han passer perfekt som midtstopper, Børke. Henriksen, litt stille kamp fra Henriksen, men gjorde absolutt ingen feil. Rogers, man of the match i forsvar. Og en man of the match contender. Og en man of the match performance. Alt man of the match for Rogers. Han er en av mine favorittspillere i Rosenborg, for han er en veldig god midtstopper, så enkelt er det. Altså, det er
stängt. Alltså det är helt stängt. Ingen kommer sig förbi när han spelar i det försvaret. Och han har gjort en så enorm forskel sedan han kom tillbaka från skada. Så Rodgers är kryssfingrarna för att han håller sig skadefri och att han kommer att ha en fantastisk säsong. Han är gott i gang, för att säga det så. Framöver på banan då, Carlo Holse. Äntligen fick han spel i tio-rollen. Äntligen. Och då får han assist med en gång. Du ser det Holse, hur mycket det ser ut som han bara koser mycket mer när han spelar i den 10-rollen än när han var spelad ut på vingen. Du såg att han var mycket mer bak de två spissarna idag. Så en helt fantastisk kamp Holse på grund av att han spelar i rätt position. Och så enkelt kan det göras. Alltså Rekdal, allt han trengt att göra, ändra lite på formation och bruk spelarna i deres alltså bruk dem i de positionerna de vill spela i och boom 4-0. Så enkelt är det. Jensen inte den bästa kampen av Jensen. Jag vet inte helt. Det är inte säkert han startar nästa kamp. Han är väl han var väl säkert den dåligaste på banan idag. Eller jag syns inte det var någon dålig spelare på banan idag, men han var säkert den som levererat minst. Och det betyder fortsatt att han levererat fortsatt, men han levererat minst. Så vi får se med Jensen. Jag är fortsatt lite osäker på Jensen också. Inte den bästa ratingen idag, nej. Kjellbred gjorde underverk på den mittbanan. Alltså det att han startade den kampen här är en stor grund för att vi vinner 4-0. Det som jag sa tidigare. Han är smart, han kan beväga ballen snabbt. Han har erfaring. Alltså, kom igen, han är en tidigare Bundesliga-spelare. Han spelade för Hertha Berlin, så följligt kommer han att göra det bra i Rosenborg. Och så syns jag det är smart att vi tar han av i det 56:e minut på grund av och hålla han skadefri, rätt och slett. Han Kjellbred är nog inte där. Han kan nog mest sannolikt dessvärre inte spela 90 minuter igen i karriären sin utan att få någon småskada. Så det att vi tar han av tidigt, det syns jag bara är smart. För vi kommer att tränga han i de nästa kampen, för han gjorde en så enorm forskel idag. Helt fantastisk spelare. Pereira, jag ser att Pereira fick man of the match på fotmob. Jag ger inte Pereira man of the match. Det är en annan spelare jag kommer att ge den till, kanske dock vet. Men Pereira är en helt fantastisk kamp. Mål och assist. Bara fortsätt där han slapp i Haugesund-kampen. Och hur har han varit hela säsongen? Alltså, hvorfor har Takset spelt der? Ja, Takset har vært god, men har vi virkelig hatt det her på benken resten av sesongen? Hvor mange poeng har vi faktisk gått glipp av på grund av at vi ikke har brukt de rette spillere? Det er ikke bra, men bedre sent enn aldri, ikke sant? Så Pereira, en helt fantastisk kamp. Enkelt greit. Han bare fortsetter, han slapp mot Haugesund, som sagt. Og han må fortsette å spille. Så enkelt är det. Reitan, lite i skyggen av Pereira Reitan, men gör ingen fel. Och ja, han får en syver på börsen från mig, för det är liksom en sån ja, en godkänd för alltså det är inte något speciellt, men det är heller inte något illa liksom, så det är en helt godkänd formation, prestation rätt och slett. Vecchia. Det målet han skår klassisk Vecchia när han bara kutter in, curler den in med höger, limt upp i krysset. Ett helt fantastiskt mål av Vecchia. Och jag älskar att han spelar som en av två spissar faktiskt. Men självklart han är ju egentligen vänsterving, så han går ju mycket mer ut på vänster, kutter han in från vänster och spelar liman den in. Det igen, formation, taktik, allt sånt där. Helt fantastisk. I dag så funkar allt. Och det som jag sa, detta är det bästa laget. Detta är alla de bästa spelarna som har spelat idag. Och till slut då. Ole, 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 ole. Säter. Han är en, alltså han börjar bli en av mina absolut favoritspelare i Rosenborg. Två mål idag och det är skickligt goal. Varför det andra målet? Det är som goal getter mål. Det är ingen som tror att han kommer att skåra, eller vet du vad, det första målet egentligen, det är ingen som tror att han kommer att skåra ifrån den avstånd. Och ja, någon kommer säkert att klaga på keeperspelet där, men det är faktiskt ett väldigt bra skott när du ser det i repris. Jag vet att det träffar mitt i mål, men det ser ut som att den är på väg ut till vänster, så får den en liten sån här att den bara
plutselig skifter retning, og da blir keeperen har jo tatt et steg ut her, og så må han liksom tilbake igjen. Så det er en fantastisk prestasjon av Sæter, enkelt og greit. Og det andre målet, det er goalgetter. Måten han bare kriger seg fram og får støkke ut foten sånn. Vi har spissen vår har ankommet, men så klart, det sa vi jo om Holm også i fjor, så vi må ikke ta helt av, men jeg vet ikke, det føles på annerledes ut. Altså, det er når han skår og ole, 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 går på tribunen, og det er bare, åh, jeg elsker det. Åh, det er helt fantastisk. Enkelt og greit. Og han går av i det 63. minutt, og så kommer Fia Bema på, så... Og da begynte jeg å tenke litt på Holm. Det er sånn, har Holm havnet bakerst i køen nå? Er Holm bak Sæter og Fia Bema? Det er ifra å være førstevalget hver eneste kamp til å være tredje i rekka. Holm, noen har forsvart han veldig, og noen har gitt han en del kritikk. Jeg har vært litt sånn mett på tre, mener at han bør score mer mål, men samtidig at han bør få tid til å score de målene. Men nå ser jeg jo det at Sæter ser jo akkurat nå ut som en mye bedre spiss enn Holm. Altså, det kan man jo egentlig ikke se imot etter at han skår de to målene, og måten han skår de to målene på. Jeg tror ikke Holm skår ifra der Sæter skår ifra det første. Og det er ikke sikkert at Holm får fram foten sånn som Sæter gjør, på grunn av at Sæter er mye sterkere enn Holm. Så Sæter for meg må spille hver eneste kamp foran meg. Fremover. Så ja. Helt perfekt lag, helt perfekt taktikk og alt sånt her. Og da er det en mann igjen som vi er nødt til å gi skryt. Credit where credit's due, som det heter på engelsk. Og Kjetil Rekdal, han har fått mye kritikk i det siste. Men i dag så får han 10 på børsen. 10 av 10. Han gjør det han må gjøre, han ender litt på formasjon, får vekk de vingene som ikke har funket i det hele tatt. Han får på Pereira, Tagset kommer på, som får spille på midtbanen, som er hans posisjon. Han flytter Børke i bak, han får holde seg inn i tier. Han gjør alle de rette tingene. Han starter Sæter, som er i veldig god form, og fansene elsker han. Han gjør alt det rette i dag, Rekdal. Så 10 av 10, Rekdal. Man of the match er for meg uten tvil Ole Sæter, men jeg kunne nesten ha gitt det til Kjetil Rekdal, for i dag så er han the tactical one, for å si det sånn. En veldig bra Rekdal i dag. Enkelt og greit. Det er en negativ ting etter denne kampen her, og du tenker kanskje sånn, hvordan kan du finne på noe negativt nå? Og det er at det er lenge til neste kamp. Jeg ønsker neste kamp var allerede nå på onsdag, liksom. For nå er endelig har vi liksom funnet god form, endelig er vi i god form, endelig så føles ut vi bare kan push på, liksom. Og så er det selv med 3 uker til neste kamp, eller et eller annet sånt. Irriterende, det eneste negative i dag, men... Ja, jeg håper de bruker denne pausen godt, og at når vi er tilbake igjen, borte mot Lillestrøm, tenk å komme tilbake og bare knuse Lillestrøm, liksom. Det hadde vært... Jeg hadde ikke sagt nei takk til det, for å si det sånn. Men en helt fantastisk kamp i Oslo. Nå er det pause, som sagt, en landslagspause. Vi håper de bruker den godt, og så når vi er tilbake fra pause, så er det bare å trykke på videre.